verdien av etterskuddsannuitet på side 262 i kompendiet. Så vi skal slå opp det her på side 262, for vi gjorde det litt fort og brutalt forrige gang, så vi skal rekapitulere litt. Side 262 i kompendiet. Det 633. K0 av etterskuddsannuitet. Og det jeg har lyst til da, det å se på bare i begynnelsen der, nemlig at ved oppsparingsannuitet så settes av et konstant beløp. Det en ting oppsparing, og etter at vi har spart opp, så får vi utbetalt etterpå. Så veldig forenklet sagt, så det to businesser vi ser på i det vi har diskutert de siste gangene i forelesningen. Det ene oppsparing, og det sånn vi setter av penger mens vi i jobb og i yrkesaktiv. Og når vi blir pensjonister, så får vi utbetalt det vi har spart opp. Ok, som sagt, jeg ikke sikker på om alle fikk med seg det da, på grunn av den YouTube-videoen der, men jeg kan repetere det. Det vi har snakket om de to siste ukene, cirka, det ene oppsparing, altså at vi sparer opp et visst beløp ved å sette av penger til vi blir pensjonister, og når vi blir pensjonister så får vi utbetalt det her med jevne mellomrom. Så når vi her snakker om etterskuddsannuitet, så det det vi får utbetalt. Da vi blitt pensjonister, skal jeg si. Da vi der i verden. Da det etterskudd. Altså du har en del innskudd mens vi holder på mens vi yrkesaktiv og tjener penger. Innskudd for å spare opp til pensjonen vår til vi blir pensjonister. Og når vi blir pensjonister, så får vi utbetalting. Det vi holder på å spare til over mange år. Så når det står etterskuddsannuitet her, så det det dreier seg om, altså vi får utbetalt det vi har spart opp gjennom et langt arbeidsliv. Så vil jeg at dere skal slå opp på figuren på side 263, for den sier ganske mye. Slå opp der alle sammen figuren på side 263. Og der har jeg lyst til at dere skal skrive den K0-en her. Det står ikke i kompendiet, så skriv det her. Altså K0, så skriver jeg en pil på sånn, skal finne denne. Så gå nå på side 263. Der en figur. Og så skriver jeg pil på den K0-en her. Det den vi skal finne. Og så gjorde vi det på en litt teknisk måte da, som vi ikke skal gå inn på detaljene en gang til, for det var litt teknisk. Men K0-en, det jo den, vi deler opp i flere K0-er. K0-er på grunn av den første innskuddet, K0-en på grunn av den andre innskuddet, og K0-en på grunn av det tredje og siste innskuddet. Slik at K0-en her er summen av, så tre karene der. Kan vi skrive bare som en parentes. Bare som en parentes altså. Eller K01 pluss K02 pluss K03. For vi fant et uttrykk for den der. Grunnen til at vi gjorde dette er at når vi splittet det opp sånn, så greide vi å finne et uttrykk for denne. Vi greide å finne et uttrykk for denne. Og vi greide å finne et uttrykk for denne. Og når vi gjorde det, så bare la vi dem sammen. Og så fikk vi en formel til slutt. Så legg merke til også en ting på den figuren her. Det at her da har vi et innskudd, altså vi har for eksempel en million da i pensjon, og så skal vi få utbetalt en million når vi blir pensjonister sånn med jevne mellomrom for å ha et normalt liv, skal jeg si. Så her har vi pengene våre, og her ser du at vi får utbetalt K1 første termin, K2 andre termin og K3 tredje termin. Men da ser vi på et spesialtilfelle,
vi ser på det spesialtilfellet da vi får utbetalt et fast konstant beløp hvert år, slik at vi ser på det tilfellet her. Spesialtilfellet kan vi skrive på figuren der, helt øverst, jeg tror dere har god plass der. Ser på spesialtilfellet. Vi ser og skriver det rett inn på side 263 der. Helt øverst har dere god plass. Vi ser på spesialtilfelle at K1 er lik K2 er lik K3. Hva det betyr dette her på godt norsk? 100% rett, og det skal jeg si høyt så alle hører det. Dette betyr at vi får utbetalt samme beløp hver termin. Det helt rett. Så i stedet for å kalle det K1 og K2 og K3, kan vi ikke bare kalle det K da. K for kapital og også K for konstant, så det jo dobbelt bra. Så setter vi tre streker, eller omtrent en def om du vil. Det betyr at vi kaller bare hver av disse for K. Siden de de samme, så kaller vi bare for K. Da trenger vi ikke å skille med 1, 2, 3. Da fant vi at den K0-en, det var den vi skulle finne. Vi fant, altså nåverdi, vi fant, og der kan dere skrive opp hvis dere vil, men nå bare repeterer det som står i kompendiet. Vi fant at K0 nåverdien var, for det var K0 vi skulle finne, var lik K gange, og atter en gang til det kjedsommelige, husk på at gangen og brøkstreken skal være på samme etasje, samme nivå. 1 pluss R i tredje minus 1 R 1 pluss R i tredje. Det der betyr at hvis vi kjenner beløpet, at vi får utbetalt, ja, la oss si 100 000 i året, eller 200 000 i året, la oss si at vi bestemmer oss for det, at vi skal leve som pensjonister for 200 000 i året. Så da får vi hvert år utbetalt 200 000. Og renta over en treårsperioden, hva kan vi si om den? Konstant, ja. For hvis vi for eksempel ser på 3 år her, så forutsetter den formelen her at renta er konstant over de 3 årene. Så hvordan skal vi da tolke K0 hvis K er det, at det beløpet vi får utbetalt hvert år, og renta er R? Hvordan skal vi tolke K0 på økonomisk norsk, skal jeg si? Ja, det er rett. Så jeg har lyst til, helt rett, jeg har lyst til å si det så alle hører det og formulere det på en litt annen måte. Det er, dersom vi bestemmer oss for at vi vil ha K 250 000 i året og leve på det i året som pensjonister, og vi skal få utbetalt det over 3 år, litt lite da, man bare sier det, at vi skal utbetale 200 000 de 3 neste årene, det vi da må ha å sette av i banken, det innskuddet vi må ha her, K0 innskuddet i dag, nå, for å kunne få utbetalt 200 000 de 3 neste årene, når renta er, det er K0. Jeg skal skrive ned dette her ganske snart og ta et eksempel på det. Hvis vi ikke ser på 3 år, man ser på Nils år, hvordan tror du den formelen her generaliserer seg? Hva tror du skjer med det 3-tallet når vi ikke har 3 år, men Nils år? Nils og Nils.
Så hvis du da slår opp på 266, så oppsummerer vi det her i en setning. Kjenn dere igjen formelen. Først er det K. Hvis vi ser her, først så er det en K, den står der, og så er den faktoren 1 pluss R opphøyd i nilste, minus 1, og så er det R, parentes R, 1 pluss R opphøyd i nilste. Så den faktoren der, den kalles annuitetsfaktor. Og annuitet tror jeg er et velkjent begrep innen økonomi. Vi kaller det bare an-faktor her på tavla. Og her har jeg beskrevet, nedenfor her, så har jeg beskrevet hva symbolene står for. Og hvis vi ser på det her, la oss se på dette. K0, det er altså nåverdien. Det er altså den startkapitalen vi må ha med innskudd i dag, her og nå. Dersom vi de 3 neste årene skal få utbetalt det konstante samme beløpet hver termin. Så det betyr, hvis vi vil ha utbetalt 200 000, vi bestemmer oss for det, at vi vil ha... Da lever vi et OK liv, la oss si det. 200 000 de 3 neste årene, og de 3 neste årene så er renta R den samme. Hvor mye må vi da ha som innskudd i dag for å kunne leve et sånt 200 000 liv i året? Hvor mye må vi putte inn i banken i dag da? Dette er svaret. Så er det her er nåverdi eller startkapital. Skal vi se om vi får plass til det her da. Nåverdi, eller det vil si startkapital. Så vi kan gjerne skrive en pil på den K0-en her om dere vil, på side 266. Skrive en pil opp sånn om dere vil, det er nåverdien. Det vil si startkapitalen. Så hvis vi går tilbake på den figuren, så ser vi at om vi vil, så kan vi også si at det er det innskuddet vi må ha i dag, eller en startkapitalen vi må ha i dag, for å kunne leve det 200 000 i årelivet de 3 neste årene. Så om dere vil, så kan dere skrive den formelen her, med 3-tallet da. Kan dere gjerne skrive inn her om dere vil, men det kanskje blir litt overloadet da. Da kan dere bestemme selv. Men den K0-en der, det er det. Nå skal vi gjøre følgende ting, og de 10-15 neste minutter tror jeg blir ekstremt viktige, for det første vi skal gjøre er å gjøre et enkelt eksempel. Det skal vi bruke 5 minutter på. Etter det så skal vi gå tilbake igjen på den andre siden i det finansmatematikk-kapitlet og se på denne oversikten. Vi skal rett og slett ta romskipet ut i verdensrommet og se på jordkloden utenfra og få det store verdensbildet. For nå er det så mye formler frem og tilbake at vi må prøve å ta romskipet ut og få oversikten. Og så får de detaljene nede på jorda bare være det de er, for det har vi formelsamlingen til. Men før vi tar romskipet ut i verdensrommet, så tar vi et konkret eksempel, så vi skjønner godt den formelen. Og så tar vi
turen ut i rommet etterpå. Så slå på side 267, så tar vi et eksempel. Alle sammen slå på side 267, eksempel der, side 267. Anta at du har en pensjon som gjør at du får utbetalt 100 000 i året de 10 neste årene. Renten 7. Hva pensjonens verdi i dag? Hva pensjonens verdi i dag? Oppgave B, tolk. Da vil jeg starte med å skrive opp det som er nødvendig her, men ikke mer. Ikke skriv av eksempler, man skriver bare det du trenger. Og da vil jeg starte her. Anta at pensjonen du, som gjør at du får utbetalt 100 000 kroner de 10 neste årene. Hva er K her? Det er 100 000. Nok. Det er altså den konstante verdien vi får utbetalt hvert år de 10 neste årene. Litt lite å leve på kanskje, men det er i hvert fall det som oppgave er. Og hva er N? Og hva er R? Ja, det er 7%, og det prosent betyr å dele på 100, og 7 delt på 100 er 0,07. Oppgave A. Hva er pensjonens verdi i dag? Hva vi skal finne da? K0, ja. Det er nåverdien vi skal finne. Finn K0. Det er oppgave A. Skal finne K0. Når vi har R, og vi kan skrive her konstant. Konstant over de 10 årene. Og K er 100 000. Og hvordan formel skal vi bruke da? En liten digresjon som jeg har lyst faktisk å gjøre. Gå tilbake igjen på 266. Gå tilbake igjen på 266. Det der er formelen vår. Men så påstår jeg at dette er en like god måte å skrive den formelen her på. Er det noen som ser hvorfor dette er samme tingen? Ja, det kan du også si at vi faktoriserer, men jeg vil heller, det er riktig for så vidt. Men la oss se på det her. La oss starte med den formelen der. La oss klodde litt på siden. Og det her kan dere gjerne skrive ned på side 2. Jeg tror det står her da, på side 2 er det 66, er det? 266. Kan dere side 266? Kan dere skrive hvis dere vil. K0 er lik K gange. Og så var det, nå kaller jeg det bare Sonny, i Nilste, minus 1, R ganger det her i Nilste, var det ikke? Vi skjønner hva som kan stå inne her. 1 pluss R. Har jeg lov å gange med samme tall oppe og nede? Har jeg glemt noen parenteser her? Må jeg ha en parentes nede her etter? Nei. Han oppe bare, ja. Nå er det riktig. Så bruker vi pilmetoden, og pilmetoden håper jeg at dere alle har husket. Den gangen den blir... Ser dere at det blir igjen? For her står det pam, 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 pam igjen til, i toppetasjen, og der står det akkurat det samme i kjelleren. Så den gangen den, jeg bare skriver det opp i noe. I NT delt på i NT,
Da har vi tatt den gangen den. Så tar vi den gangen den. Og det er jo bare 1, så det blir jo bare den gule. Minus 1 over i nt. Den gangen den blir... Hva er det eneste som overlever i kjelleren? Hva er den karen her? Er dere enige i at denne karen her, som står på tavla her, og den karen her som vi startet med, at det er akkurat samme ting igjen? Hva dere synes er lettest? Den, eller best å forholde seg til, den øverste eller den nederste av disse to her? Jeg synes den nederste er faktisk best. Men skal vi bare velge den da? Vi kan gjøre akkurat det vi vil. Jeg synes den er enklest. Minst skrivearbeid. Først formel. Deretter tall. Så satt vi inn tall, og K er 100.000 gange 1 minus 1 delt på 1 pluss 0,07 opphøyd i 10 delt på 0,07 nok. Og dette er kalkesarbeid. Dette er kalkesarbeid. Og da setter vi inn i kalkesen og får 702.358 nok. Og så har jeg rundet av til nærmeste krone, noe kommatall her er jo da, så jeg burde kanskje skrive tilnærmet lik her, men det er ikke så stort. Ja, jeg har vært litt slurvete med det, men det er ikke vits å snakke om øret her. På hele krona er helt ok. To strekk foran. To strekk bak. Hva dette betyr? Forklar til meg hva dette her betyr i lys av det som var oppgitt i oppgaven. Rekk opp en hand og fortell meg hva det her betyr. Ja? Det der er summen du må sette inn, du skal få utbetalt 100.000 over 10 år med 7% rente. Helt rett, så jeg sier det en gang til. Det her er den summen jeg må ha sett inn i banken i dag, 702.000, for at i de neste 10 årene skal få en konstant årlig utbetaling på 100.000 spenn, gitt at renta er 7% alle 10 årene. Kanonbra. Det er kanonbra. Skal vi ta og gjøre en annen tolkning her og skrive det på en litt annen måte. Oppgave B i en tolkning. Tolkning, og der skal vi gjøre to tolkemåter. Og da med like bra begge to. Og den ene er fantastisk formulert fra N opp i salen her, og den andre er også en måte å se det på. Sånn halvmatematisk. Halvmatematisk. Det betyr at 702.000
kroner. I dag det er det samme som 100 000. Nok hvert år i 10 år fremover. Det der er en ekvivalenspil, og legg merke til en ting, den går begge veier. Ekvivalenspil. Og dere kan gjerne skrive en sånn pil hvis dere vil. Og så kan vi skrive her, parentes, går begge veier. Hæ? Lukta jeg brent? Ja, kanskje. Vi får bare vente på brannalarmen da. Ja, gjør det litt, ja. Det blir spennende for dem som ser det her på YouTube. Ja, vi får håpe de ikke satt fyr på kjøkkenet. Det her er ekvivalenspil. En ekvivalenspil går begge veier. Og det betyr at 700 000 kroner i dag er økonomisk sett akkurat det samme som å få 100 000 spenn utbetalt de 10 neste årene hvert år. Akkurat samme tingen, ekvivalent, går begge veier. Så fra et økonomisk synspunkt, rendyrket økonomisk synspunkt, så er det ene like bra som det andre. Det er ingen forskjell på dem. Økonomisk sett så har det akkurat samme verdi i kroner og øre. Og så den andre tolkningen. Det var akkurat det som ble sagt opp i salen her, så vi bare prøver å formulere det, at dersom vi setter inn dersom vi setter inn, men det mener vi altså innskudd da, om du vil, på 700 000. Jeg setter inn 702 000 358 var det. I dag i banken med 7% rente så kan vi ta ut ut 100 000 nok hvert år de neste 10 årene. Dette er forklaringen. Dette er tolkningen. Dette er det betyr. Nå kommer vi til de viktige 10 minutter. Og se da, alle slå opp da på en oversiktformel, hvor den var han. Side 245. Alle slå opp på 245. Skal vi gå gjennom den sammen. Da starter vi på toppen, og det vi skal fylle inn nå er det som kommer helt nederst, men for at vi skal forstå dette her, nå er vi nå på vei ut romskipet, faktisk nærmest vi kommer å realisere astronautdrømmen vår, i hvert fall i det kurset her. Så da ser vi at det øverste, det er rekka det her dreier seg om. Hele forrige kapittel og hele kapittel her er egentlig sånn matematisk-teknisk dreier seg om rekka. Og at vi skal summere disse rekka, legge dem sammen og få en sum til slutt.
Og vi har to typer rekker. Den ene er aritmetisk, og den andre er geometrisk. Og det, vi har et generelt uttrykk som er per definisjon av det n-te leddet i aritmetisk rekke, som ser sånn ut. Det er kanskje litt lite for dere som ser på bakerste. Man slår på side 245. Side 245. Og da spør jeg, hvorfor ser den her sånn ut? AN. For så om vi har noe ledig plass her da. AN er lik. Ja, det var A1 pluss N minus 1 ganger David. Og det er dette som var definisjonsligningen av aritmetisk rekke. Men husker man noe annet greier i? AI pluss 1 er lik AI pluss David. Dette her er noe annet, ikke? Det er det samme, ja. For vi har bare, i stedet for å ta det foregående, så kan vi sette inn i den ene igjen, og sette inn i den ene, og da får vi Nils minus 1 sånne David. Så her er bare en alternativ måte å skrive definisjonen av en aritmetisk rekke på. Så da har vi et uttrykk for det Nils-te leddet. I en geometrisk rekke da, har vi noe tilsvarende der. Aritmetisk. 2, geo. Av noe som heter KN, eller K0, 1 pluss R, jente. Men dette her, det var ikke definisjonen, det er heller på aritmetisk rekke. Så hvorfor har jeg skrevet opp renteformelen her? Ja, det er helt rett det, og jeg kan si det høyt så alle hører det. Renteformelen er bare en del av en geometrisk rekke. Så fra definisjonen av en geometrisk rekke, så følger egentlig renteformelen direkte. Slik at for å få symmetrien i denne oversikten der, sier jeg her nå, har det nilste leddet i en aritmetisk rekke, så vil jeg også ha en tilsvarende uttrykk for det nilste leddet i en geometrisk rekke. Og siden det her mer eller mindre er en konsekvens av definisjonen av en geometrisk rekke, så bruker jeg den fordi at renteformelen skal jeg bruke resten av kurset. Så da ser vi symmetrien. A Nils her, K Nils her. Og så er det en formel som er så kort at det nesten ikke er verdt å skrive ned. Her er K-Nils. Hvis de vil uttrykke K-N ved hjelp av det andre, da, hva gjør de da? Hvis de vil ha K-0 alene, altså den nåverdien alene, hva gjør de da? Ja, da bare deler jeg på den der i NT, og da må jeg dele på den der også i NT. Da stryker vi den og stryker den, og vi får at K-0 er lik K-N delt på pam-pam-pam-pam. Hva er det som står her? Det er nettopp det her nå, i geometrisk rekke. Slik at den formelen der, og den formelen der, som dere kanskje ikke ser på bakerste benk, så betyr at den opprinnelige renteformelen, og den formelen vi deler på, samme tingen. Men vi har spandert på oss to formler likevel, det er kanskje litt forvirrende og fryktelig med formler, men vi ser at det er egentlig samme tingen. Bare at i stedet for å K Nils alene, så har vi K0 alene. Ok. Så går vi videre. Begge er terminbeløp, avdrag pluss rente. Terminbeløp, avdrag pluss rente. Så det er samme tingen. Men hva er forskjellen da, på sa to? Ja. Hva er forskjellen på sa to her? At i det ene tilfellet så er det ene konstant, og i det andre tilfellet så er det andre konstant. Men det er alltid sånn at et terminbeløp er lik avdrag pluss rente,
Og det er spørsmål, hva er det vi bestemmer oss for å holde konstant? Det ene eller det andre? Greit. Så kommer vi helt nederst. Og her er ting begynner å bli artig. I et serielånsammenheng så har vi bare en formel. Så jeg tror faktisk det at jeg skal ta og slå opp den for dere, det kan dere få slippe. Og så skal jeg ta og, kan vi ta og skrive den inn der. Så hvis dere helt nederst på side 245, skriv inn den formelen der. Så skriver vi inn den sammen. Kan vi se her. Hvor kan jeg viske ut? Så hadde vi her, vi hadde rekka, og så var det sånn, og så var det sånn. Og så hadde vi RM, hva er det? RM, hva vi kalte det? Serie. Hadde vi en boks der. Og så skriver vi den formelen her på side 245. Side 245, så skriver vi formelen RN serie er lik K0R Nils pluss 1 halve. Og satte vi en pil litt opp. Alle skriver det der, hvis dere vil i hvert fall, på side 245, at den RN-serieformel helt nederst til venstre på side 245, der står det bare RN-serie, men den virkelige formelen er dette. Den virkelige formelen er det her. Så det er faktisk den eneste formelen vi har, som jeg skal si er verdt å nevne i den store sammenhengen i hvert fall, i seriesammenheng, er bare den totale renta. Men det er en mye større formelrikdom i den geometriske tilfellet. For hvis vi går hit, på den geometriske halvdelen, så er det mange formler. Det er, og der er det to ting. Innledningsvis i den timen her så sa jeg at vi delte inn situasjonen i to i forbindelse med det her. Hva slags to situasjoner var det jeg tenkte på? Riktig. Det ene var oppsparing, og det andre var utbetaling. Og da spør jeg dere, av de fire formlene der, hvilken formel har med oppsparing å gjøre? Hvilken eller hvilke formler har med oppsparing å gjøre, og hvilken eller hvilke formler har med utbetaling i etterkant å gjøre? Ja, utbetaling i etterkant, jeg har noe med K0, ja. Er det bare K0 som har noe med det å gjøre, eller innskudd akkurat i dag? Er det bare K0 som har noe med etterbetaling å gjøre? K i hvert fall, ja. Og det er jo terminbeløpet vi får, så det har i hvert fall noe med etterskudd. Det har noe med pensjonisttilværelsen vår å gjøre. RN Anna. Ja, det er renta. Så det er på en måte, det er den eneste formelen vi har på begge leirer. Renteformelen har vi på begge leirer. Og det er jo ikke så unaturlig. Vi må jo betale rente uansett om vi gjør det på den ene eller andre måten. Så det er naturlig. Vi har forskjellige formler for det, men klart, renta må vi betale i begge tilfeller, det slipper ikke unna. Så det er naturlig at renta er på begge plasser. Men jeg ville sagt at ja, rente spiller en rolle for seg selv da, men jeg ville sagt at disse to i midten har noe med etterskudd å gjøre, etterbetaling, mens denne har noe med oppsparing å gjøre. S for sparing, var det ikke det? Så la oss finne den formelen her. Nå skal jeg finne SN for dere. Skal dere slippe å gjøre, men det vi gjør da, vi skriver den inn her. Sånn. SN an. Da tar vi og skriver inn den der nå. Kan dere bare være på side 245, dere skal jeg finne den for dere. Der, den øverste formelen der. Ta
tar vi og blåser den litt opp. Så den der formelen kan vi skrive inn her, så skriver jeg pil opp sånn på side 245 og skriver at S M an er lik K 1 pluss R, og så er det gange, etasjeskiller er ekstremt viktig, 1 pluss R i Nils minus 1 delt på R. Skriver pil opp til den boksen der. S N an K gange 1 pluss R gange, og så en brøkke. S N an er lik K gange R pluss 1. Og så den brøkken. Er det noen som har en liten kommentar på den her SN-an-formelen? Hadde vi ikke to sånne formler egentlig? Hadde vi egentlig ikke to sånne formler? En, hvordan to formler var det vi hadde? Helt rett. Og det var også rett at de sier det så alle hører det. Den ene formelen var om du begynte utbetalingen med en gang etter siste utbetaling, eller om du ventet en termin før du begynte med første utbetaling. Men den der umiddelbart formelen, den har ikke fått plass til i oversikten. Vi vet at den er der, og det er bare et oppslag i formelsamlingen, så jeg litt tullete sagt gadde ikke å skrive det her nå, for det var overloadet i oversiktsbildet med for mange detaljer. Men vi vet i bakhodet vårt at det er en sånn umiddelbar formel som har en søsterformel til den SN-an. Vi vet at det finnes en søsterformel, og den finner vi i formelsamlingen. Ok. K0 da? Ja. Ja, det er rett. Formel både for oppsparing og utbetaling. Det er helt rett. Men det som er felles for alt som har med K0 å gjøre, er at det er verdien i dag. Eller nå, år 0 om du vil. Det er på en måte fellesnevneren. Så i oversikten så har jeg ikke skrevet mer en K0, for da har jeg liksom stien min ren, skal jeg si. Men det har både med oppsparing og utbetaling å gjøre, men fellesnevneren er, det har noe med tida her og nå gjør. Verdien av pengene her og nå. Har vi en formel for K0? Ja, det har vi, og den ser sånn ut. I stedet for 3, så har vi Nils. Så det jeg foreslår, ta og sett en pil hit nå på K0. Og så skriver du ned den formelen der med Nils i stedet for 3. K0 er lik, pam, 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 pam. Så kan du gjerne skrive en pil sånn her. K0. Og så setter vi, ja, en pil sånn. Dere kan sette det, dere har litt plass under, kanskje. K0 er lik. Pam, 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 pam. Den brøkken. K0 er lik K gange pam, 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 pam. Og så den siste formelen, renta, som har en motpart her borte i seriesammenheng. Den eneste formelen som har en fot i begge leirer, det er renta. Og da skal jeg finne renta for
Ja, den har vi ikke lært enda da, for vi skal gjøre det i neste time, men vi bare skriver den opp allikevel. Så vi litt forut for vår tid. Dere trenger ikke å skrive ned det her. Dere trenger ikke å bla opp meg ned, men dere kan bare skrive ned noe, så skal vi lære om det her i neste time, for det blir en formel for det. Vi må se K0. Nei, søren, jeg hoppet jo over den her. Var det ikke en her? Hva så var her? K, ja. Søren, den må vi ha. Men husker dere hvor K kom fra? Det er jo bare å få K alene, da. Da tar vi hele dyret her og bare deler på. For det er jo det som er K. Så K-en her er jo terminbeløpet, er ikke det som står under her, terminbeløp? Og hva er den K-en her da? Jo, det er jo terminbeløpet det, 100 000 i året. Så hvis vi bare tar den formelen her og deler på i dyret her, så ramler jo K-formelen ut rett fra denne. Så den formelen her, så vi kan nesten skrive en pil liten her. Vi kan nesten gjøre sånn bare. Kjøper dere den? Det er egentlig samme formelen. Det er jo spørsmålet bare om vi setter K0 alene, eller K alene. Så for å se to boksene her, så trenger vi faktisk bare en formel. Det var elegant. Det er bare et spørsmål om vi skal løse med hensyn på K0 alene, så blir det sånn. Eller vi skal løse med hensyn på K alene, så blir det bare å dele på et dyr her, og da får vi K0 delt på et sånt stort dyr. To bokser. En formel. Så tar vi en siste. For det var en siste og fjerde, var ikke det? Nå har jeg ikke i hodet, men det var R-an, var det? R-an-n. Så sitter vi et pil sånn på den, og så skriver vi av denne formelen som vi skal lære om i neste time. Men nå har vi i hvert fall oversikten. Skriv denne formelen der, som står på projektoren, inn her. R-an-an. R-an-an. R-an-an er lik K0 og så en kjempeparentes. Får dere plass til alt dette her? Det blir kanskje litt trangt, men da har vi i hvert fall en god oversikt. RNN er lik K0 og så en kjempeparentes. Ok, da tar vi oss en pause.